Hei mine beste venner, mine venner, Johnny Boy i dag! Haha, velkommen til en ny video på denne kanalen. Og ja, dere leste titlen helt rett, for i dag så skal jeg gjøre noe som ingen andre tør. Det er å vise dere ekte porno. Altså porno, i mine øyer, er det dere kommer til å få vitne nå. Og nå tenker dere, Johnny Boy, nå kødder han bare, nå viser han noe helt annet enn porno. Det kommer veldig an på hvilken synsvinkel du har på det her. Jeg vil bare først si til dere som kom inn her, for å se hvor hard seksuell omgang får ikke det de har lyst på. Så lenge det ikke er jævla pervo og syke i hodet, som meg. Så jeg går inn her og ser på hard seksuell omgang nå, og viser dere det. Ja. Jeg vil bare si tusen takk for alle dere beste venner. Jeg vil ikke si et tall, for det blir helt feil i forhold til når jeg legger det ut, for det blir alltid trøbbel og faenskap. Men, nå skal vi søke på porno. Hæ? Porno. What? Hva faen er det her for noe? Kamelguiden, ett trykk unna. Jeg mener, jeg trykker unna, ikke jeg trykker unna, jeg sa et feil ord der, så hate på det, dere skriver jo nå, å du sa unna i stedet for unna. Skriv det, vær så snill. Jeg må så jævlig pisse nå, jeg, å fy faen. Altså, grunnen til at jeg har på en hette og caps i dag, er fordi jeg føler meg spesiell gangster, og om jeg viser sånn at jeg får litt flere girl followers. You know? Nå vil jeg starte med å si at det her er en betalt innholds... Nei, ok, det er ikke det faen jeg tuller. Sjefen for Kamelguiden har spurt meg om jeg kan ta og sjekke ut deres side for den her. Den er perfekt for alle kamelelskere. For dere som elsker kameler og elsker meg, ta og følg Kamelguiden på Instagram, seriøst. Den kommer opp på skjermen her nå, og jeg er ganske sikker på at hvis det ikke er nede, så er det fordi jeg er dum og glemte å sette den til. Eller jeg var trøtt og ikke orket å gjøre det. Men hva faen bryr det dere? Uansett så er Kamelguiden på skjermen, ja, ok da, faen. Så er så heldig en første som ser henne, tror jeg da i hvert fall. Første man ser når man er på siden, to kjekke, svære kameler som står og ser på dem med blikk. Fy faen, kom litt nærmere da, lille unge. Ja, bare kom hit, ikke vær redd, ikke vær redd, bit du ikke. Jeg skal bite deg så hardt i kjønnsleppene dine at du kommer til å skrike etterpå. Men ok, jeg har ikke vært inne på denne siden lenge før, så det her blir første gang. Jeg lurer veldig på hva en kamel trenger, så de har, hva trenger de? Hva trenger en kamel? Wow! Jeg ser en video her allerede, og den skal jeg faen meg se. Kamelguiden er her for å hjelpe dere som lurer på å få kamel eller ha kamel. Du kan lære sexmønstre til en kamel. Når kamelen ikke er i aktivitet, så legger den på seg. Dette kan påvirke den seksuelle humør. Den vil begynne å gå berserk! En kamel som går berserk, det er faktisk noe jeg drømmer om å se hver dag. Tenk det, her ser dere på en side med å lære om kameler. Det blir faktisk ikke bedre YouTube-video. Dette er som å gå på skolen bare med en jævlig deilig lærer. Da begynner den å bli aggressiv og kan tro at du er hund eller en hannkamel. Da kan du mulig bli et offer for en dusj av kamelsperm. Fy faen, takk til alle dere i Kamelguiden som er med på å lage dette mesterverket. Hvordan foregår sexen eller livets mirakel? Favoritt! Kategorien min. Altså, jeg skal ikke gå gjennom alt her, for mye av det er opp til dere å finne ut av selv, så dere må inn på siden og lese det. Men jeg går gjennom høydepunkter. Først av alt, når hundkamelen og hannkamelen har sex, så fremfører hannkamelen penisen sin for vaginaen. Fremfører han. Det er jævlig makkert. Jeg klarer ikke å holde tårene inne. Det er veldig viktig for å gjøre hundkamelen kåt og våt. Når han hopper opp på hunden, så sitter de nede. Det er akkurat som den videoen min sa i sted. Kameler sitter nede når de har seg. Helsetips. Det er bare sex her. Under sex mister kamelen mest kroppsfett. Hva sier du? Jeg er klar for å se hva loven sier om kameler og eie kameler, for eksempel. Her er paragrafen som er viktig å følge. Prøv å ikke bryte noen av disse, selv om det kunne vært fristende. Særskilte forbud. Det er forbudt å utøve vold. Vold mot dyret, det er ikke lov. Hensette dyr i hjelpesløs tilstand. Det er veldig viktig at man ikke gjør. Ha seksuell omgang med eller foreta seksuelle handlinger med dyr. Og bruke levende dyr som fôr eller agn. Bruke levende kameler som fôr eller agn. Hva faen kan du bruke en kamel som agn for? Dinosaurer eller? Ok,
drag, og jeg vet ikke, det bor jo oppe i fjellene som ingen kan temme. Det er på vei ned i dalene når mørket stiger ned, og kanskje det har fått ferden av en planet. Men vi må bare se på litt random ting. Vi har masse kamelvideoer nede på her. Denne inneholder død, det kan jeg ikke se. Vi må se på en kamel breke. Se på tunga. De blåser de opp. Det er den drøyeste. De er så fine. Sigler som et satan. Ok, her suger de pupp også. Ah, yeah. Det der er faktisk kamelen min Karuchu. Den selgte et noen indre fordi den var veldig god, og inderne behandler den veldig bra. Kamelmarked, hva kan man gjøre her? Her ser dere, her kan du finne mat. Du kan finne ut hvordan man reiser med en kamel. Se, her har vi jo en kjekk person, det er meg. Her har du CMI. Hvis du abonnerer får du 30% på Viagra gjennom kamelguiden. Jeg lover. Her kan du se utstyr, hvordan holder man frisk, hvordan koser man med kamelen. Det vet jeg ikke. Hvis du går inn på om oss. Mine beste venner, i dag så skal dere finne ut hvem jeg er. Se her, ok. Jeg er klar. Ok, vi er en bedrift i Norge som er internasjonal, så de er liksom internasjonale. Du kan ikke, ja, de handler i utlandet. Hva vi gjør, vi selger kameler rundt omkring i verden. Så det her er Norges største kameleksport som er på gang. På en lovlig og fin måte. Du finner jo ingen som behandler kamelene bedre. Det kan jeg sørge for. Jeg har en kamel på utsida på verandaen, den breker en del. Altså, når jeg sier breker, så betyr det at den lager mye lyd og sånn som for eksempel... Det betyr, jeg trenger en ho-kamel som jeg kan ha paringsleker med. Det beste er at jeg får enda en kamel snart, for det du vet, sponsorer de må jo gi. Hvordan starter vi? Vi starter med at en av oss i selskapet så en som heter Johnny Boy på YouTube. Johnny Boy eller Jonas Johansen, som han kaller seg, er en erfaren kamelspesialist. Helt riktig. Så vi i styret kom på å selge kameler. Folk begynner å bli lei av hest. Hestene trenger mye plass, mye mat, mye omsorg, mye kos, men kamelen på den andre siden trenger ingen av de delene, ikke litt engang. Det er sant. Jeg har ikke sett kamelen siden jeg fikk den. Jeg har sett den fra vinduet her. Se, der hørte dere den skreik på meg til og med, så fort den ser man skriker. Hvem er Johnny Boy? Oi, dæven. Ja, ok, det er bioen min. Men her står det en beskrivelse av meg som kanal. Dette her står i Johnny Boy sin info. Som dere kan lese, så er han en fuckboy, menneskehater, selvelsker og rørlegger. Helt riktig. Men hva skal alt dette bety? Er det sånn at som selvelsker er du... Nei, hva skal dette bety? Er det sånn at han homofil eller transe? Først av alt, Johnny Boy, har du rørlegger og sprek? Og som helst selvelsker er du den typen som kan runke til ditt eget speilbilde? Helt riktig, helt riktig. Som en menneskehater, er det sånn at du ikke liker en type menneskerase som jøder eller mørke? Nei, det er bare sånn at jeg hater rett og slett alt av mennesker og elsker dyr. Spesielt kameler. Men jeg elsker alle dere som ser på meg da. Dere er ikke mennesker i mine øyne, dere er kameler. Eller, nei faen, er det positivt? Nei, men jeg elsker dere uansett. Er du egentlig fuckboy, si meg det, Johnny Boy, si meg det. Ikke ment slemt noen, jeg er nesten forelsket i Johnny Boy, ikke sånn ment for dere trangsynte der ute. Yeah boy, yeah boy, yeah boy, yeah boy. Altså, det der var en perfekt introduksjon av meg. Og så ser du denne videoen under hvor jeg forklarer hvem Johnny Boy er. Det er en jævlig gammel video som jeg anbefaler alle å se, for det er veldig mange av mine bra videoer er langt tilbake. Fy faen om musikk det har. Kamelguiden produkter, du kan kjøpe ting, badeutstyr til kamel til dem jeg elsker. Jeg kjøpte en badehette til kamelen min. Den var ikke så fornøyd når den tok den på. Krauk han begynte å grine, rett og slett. Det var liksom så... Så jeg ble litt lei meg, men vant nå en dritglad. Nå løper han rundt på to bein i hagen her og har badehetter på og greier. Så jeg har ikke vært lykkeligere. Den har ikke vært lykkeligere. Men nå er også instaen til... Kamelguiden nede i descriptionen, og så er linken til denne siden, så jeg anbefaler alle å sjekke den ut, så vi må fortelle en kamelvits på slutten. Hva sa guiden til kamelen? Hei, kan jeg bli din kamelguide? Ja, det kan du. Hei, hei. Så hvis dere likte det, like, favorite, and subscribe, så snakker vi i neste video. Ha det. Likte du han for det? Sånn gjorde du det, min beste venn. Hei, hei.